Så har vi jo faktisk utvidet prisen i de senere år til også å åpne for miljø. For vi tror på samme måte at det er sammenhenger mellom miljø, utvikling og fred. Og den første miljøpris vi ga ut, det var jo prisen i 2004 da, til Wangari Maathai fra Kenya. Hun var jo en menneskerettighetsaktivist, kjempet mot Moi-regimen i Kenya, kunne gi for seg for prisen bare den grunnen. Men dette var første gang vi eksplisitt anerkjente miljøarbeid som fredsstudent. Skal vi gjøre et lite eksempel på som har sammenheng med hennes konflikten i Darfur i Sudan. Den har mange årsaker. Men kanskje det dypeste årsaken, det er ørken sprer. Og at i og med at ørken sprer seg, så blir den arabiske befolkningen i nord, den blir presset sørover, og den kommer inn på de afrikanske jordbruksområdene i sør. Dette er en veldig viktig grunn til det som foregår i Darfur, og det viser jo eksplosivt at det er en kobling mellom miljø og fred. Så det er ikke det kirkeledere som har fått prisen. For vi tror at det er veldig mange forskjellige veier til fred. Vi skal ta det mest ekstreme, mor Teresa og Yasser Arafat har fått den samme pris. Det høres kanskje litt merkelig ut, men hvis du har en pragmatisk holdning til fred, og at det er ulike veier til fred, så blir ikke dette så bra. Ingen av de som har fått Nobels fredspris er helgene. Veldig spør jeg om mor Teresa er helgen da, men det får kanskje ikke at han sa. Men det har jo kommet kritiske merknader også til hennes pris. I den forstand at dette skulle være noen helgenkåring, så er dette et helt galt grunnlag. Det det dreier seg om, det er at individer og organisasjoner kan gjøre, ta noen nyttige skritt på veien. Ok, vi har holdt på lenge, vi er medlem av Nobelfamilien, vi har en stendig rulleblad, og vi har beveget oss, tilpasset oss. Tidsånden, så er det jo de som sier da at prisene, eller Nobelprisens prestisje, det skyldes det store pengebeløpet knyttet til prisene. Nå er det jo senere år vært 10 millioner svenske kroner. Men dette pengebeløpet har jo ikke alltid vært så høyt. Det var veldig høyt i de første årene av prisen. Så gikk det jo lenge nedover og nedover og nedover, fordi at man fulgte en veldig konservativ investeringspolitikk som gjorde at prisene falt. Så det er jo i de senere årene, og særlig på slutten av 80, begynnelsen av 90-tallet, at dette prisbeløpet har gått så dramatisk oppover. Dalai Lama fikk vel 3 millioner i 89, Gorbatsjov fikk 4 millioner i 90, Aung San Suu Kyi fikk 6 millioner i 91, så det var en veldig økning. Nå holdes det vel som noenlunde på dette nivå, 10 millioner svenske kroner. Men det er priser i verden som har mye høyere penger. Det var jo en amerikansk pris, de kom på besøk til meg mange ganger, for å finne ut hva hemmeligheten med Nobelprisen var, fordi at de skulle gå i gang med en ny fredspris, og de ville ha akkurat samme prestisje som Nobelprisen hadde, og de trodde, som vi amerikanere ofte gjør, at penger er forklaringen. Så de opprettet en pris, der prisbeløpet var på 10 millioner dollar. Altså Nobelprisen er 1,3-1,4, litt av en vekslingskurs. Men til amerikanere her så gjorde de jo en særdeles merkelig ting, som gjør at ingen av dere har hørt om denne prisen, det var at prisen skulle gå til institusjoner og organisasjoner. Man kan beklage det, jeg beklager det. Men i disse mediatider er det sånn at man skal alltid være en individ. Altid et individ! Og vi merker jo, som oftest kombinerer vi jo da individ og organisasjon, hvis vi skal ha med en organisasjon. Hvis vi har bare en organisasjon, så blir det et ganske plutselig fall i interessen. Det kan man beklare, men sånn er det i Sverige. Og i Storbritannia har de en pris der det står i statuten at prisbeløpet skal til enhver tid være høyere enn prisbeløpet på Nobelprisen. Og jeg hadde en forelesning på British Library for noen måneder siden, og da tenkte jeg skal ta en test hvor mange her i Storbritannia som hadde hørt om denne prisen. Det var ikke veldig mange. Og når vi tenker oss om, så er det jo ingen i hvert fall i Norge og Sverige som for alvor tror at pengebeløpet knyttet til prisen er.
så kan du jo si det. Ja, ja, det er jo greit at det er at dere deler ut disse Nobelprisene, at dere deler ut denne fredsprisen, og at dere får masse oppmerksomhet. Men hva gjør dere egentlig med fred? Ja, det er jo et knakende godt spørsmål. Og svaret på det er selvfølgelig, vi gjør svært lite for. Så må det være. Vi skjønner jo aldri hvorfor fem utkjente nordmenn ikke i særlig grad kan påvirke om det krig eller fred i verden. Vi ser jo hver eneste dag hvor begrenset makt George Bush har, han har jo aldri stadig mindre makt, men han er da fortsatt den mektigste mann i verden. Fem utkjente nordmenn kan ikke i særlig grad påvirke om det krig eller fred i verden. Så det er ikke sånn spørsmål man stiller. Vi må stille spørsmålet litt annet. Hva oppnår dere egentlig? Vel, Nobels fredspris er først og fremst en stor ære. Kanskje den største ære som kan bli noen til det, Oxford Dictionary. Og når jeg ringer da til disse prisvinnerne, 40-45 minutter før vi skal annonsere, de fleste av dem er helt slått ut. De er helt overveldet av dette. Og noen har faktisk store problemer, jeg tror det er sant. Men da sier jeg bare, ja, ja, dere får en truke av du vil. Men om en halv time skal vi annonsere dette, og det er du som får fredspris. Og vi gir jo av og til veldig berømte personer, og av og til folk som ikke er særlig berømte. Det tror jeg Alfred Nobel ville ha veldig sympati for. Hadde Alfred Nobel kommet tilbake, så tror jeg hans kritikk mot fredspris, det er mot Nobelprisen, ville vært at de er blitt selve definisjonen på liksom, establishment, det ypperste. Alfred Nobel var nemlig. Opprøret i seg, og han ville vært glad for å få de fredsprisen vi hadde gitt til de mindre kjente. Og blant de mindre kjente var Joseph Rotblat, som jo jobbet på det amerikanske Manhattan-prosjektet og utviklet atombomber. Han fikk store samvittighetsskader, han forlot dette prosjektet, og brukte resten av sitt liv til å kampe mot atombomber. Og da jeg ringte Joseph i 1995, og sa at Joseph, du får Nobels fredspris. Oi, nei, han nekta helt å tro at dette kunne være sant. Jeg måtte ha gjort en alvorlig feil, sånn at da annonseringen kom en halv time senere, og journalisten strømmet til hans kontor i London, så var Joseph, han var ute på tur. For å samle seg til dette møtet med verdenspressen, så tok han jo opp litt senere, og møtet gikk jo av deres utmerket. Og jeg så fra den boka at han hadde vært her på tal. Han døde jo et par år siden, og han var den eneste levende fredsprisvinner, løst 96 år. Han hadde gitt nesten hele sitt voksne liv i kampen mot atombomben. Så den store ære, kanskje den største. Den er for de mindre kjente prisvinnerne, så virker det som en høytaler eller en mikrofon. Og mange av dem har jo fortalt om dette. At hvordan de plutselig blir hørt. De får invitasjoner om å reise rundt i hele verden, og deres foredrag blir referert, og det kommer på fjernsyn, og det kommer i aviser, og det blir en masse oppmerksomhet omkring det. Og man av og til tenker på dette, kan vi velge disse mindre kjente prisvinnerne? Og så kaster de ut på den store verdensscenen, og forventer at dette skal gå bra. Det har stort sett gått bra. Men det er jo noen av dem som har hatt det problemet, men det har ikke gått bra. For det kan vi jo aldri tenke oss. Det er sjokket at du plutselig blir etterspurt overalt, og alle de ordene blir referert. Men hvis du sier at det er dumt, så er det en gang. Så er det jo en vidunderlig døråpner. Desmond Tutu, han pleier å fortelle historien om hvordan han ønsket å komme til Det hvite hus og treffe Ronald Reagan. Men Ronald Reagan hadde ikke det minste ønske om å treffe Desmond Tutu. Men så fikk jo Tutu da Nobels fredspris i 1984, og snart etterpå kom det en invitasjon til Det hvite hus. Og Reagan var jo en meget høflig mann, så han kalte også inn alle sine nærmeste utenrikspolitiske rådgivere, og de satt alle pent og hørte på det de visste ville komme. Desmond Tutus forelesning mot Ivo Bonaparte. Den åpnet nesten alle